Hei tid, så vi etter her ved en nødvendig parste av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og stender for det tekniske. Og så det Paul Fære, og så det jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og i Gjerstamal så pleier vi at ta som det som ligger overast av Gjerstamal. Og tog for etter det å spille, Paul, hva ligger det i hjertet der, Paul? Det alltså berget här möten som var i Bethesda. Sista söndag kvällt, ja. Och öster måndag kvällt. Och så att det började i Jörskvällt. I Edema. Så kom jag till fram och i talen. Första tanden som kom till Jesus. Den spedalske. Oh, ja. Det stendte bæge og i Matteus, og det stendte øysene og i Markus, og det stendte øysene og i Lukas. Altså, om det samme personer, det var det ikke. Og så jeg her, tar vi ikke etter det, at han sier, og i Matteus 8:2, at det var ikke at han har fjallatallene. Ja. Ja, nu kommer en spedalskor fatt ner för honom och säger, Herre, vill du? Så kanst du göra med röjna. Och så 3 vers, tar rätt igen ut hanterna när vi han och säger, vill vi röjnor. Och vi tar samma väran rössa av från spedalskor så in. Och det är vill du så kanst du. Ja. Känner du? Och så tog han hit fram som ösnestenter i Lukas. Och nej, det ständer i Matteus 16:4. Ta tog Petrus år och säger vi Jesus, Herre, här är något gott att vara. Vill du, så ska det. Gjera trutja bostad. Tär och en Moses sjön och Elias sjön. Och så ständer bara inte att han med han säger detta. Alltså Aron, han var livra att säga det. Så kom rätt att av himlen och säger Hesen är sonen min, in älskar jag. Höj i han. Med han säger detta, så ska det. Ja. Och tar jag Magnus som heter framme. Och han talar så om att här månen i mitten vill du så kan stå göra med röjnan och det var vi det samma. Så blev han röjner. Men Peter han sitter motsatt. Vill du så ska det. Och så är det en så god färden kom. Vi syner rött och säger akkurat som det spornakappen get loksvaret. Och så det klinkat att det rattsvär. Och så det inte rattsvär så det så bromma höjra. Ja. Ja, nettopp. Ja. Och så säger han att beina vägen och i färden god hartighet här så smäcker han till. Och säger Hesen är sån min älskar jag. Höjde han. Ja. Och det har haft frågor om vi tar till början med mannen kvalitet. Och ta var då i samband vid Tinstrid och i Tablavia och så blev det blivit för Sarepta. Och han ska så vara lojal Sarepta gör och så för han upp och säger if jag inte ta som Sarepta, if jag ta som och så med oj det som budskapet tar kan ta fram som ständer i salmerna. Bitcher Herren huset så arbetar till lunch som bitcher äter. Och vi är Herren inte. Så alltså ja så värser han till lunch som helt vakt då. Ja, nettopp, ja. När så det. Och det blev några iver möten som man kände att det här vad Jesus ville vi oss ner. Ta han ösne i Johannes 13. Han nämnde inte Johannes 13, men han att
Här nu är Harry och Marstar tycker vaska till kunna fötterna. Så jag just en tid att vaska för rören om fötterna. Men till alla tog attanfyren. Ja, det som vi gör mot människan, det gör vi det mot Jesus. Det är som om vi tjänar honom. Tar vi tjänar människan. Akkurat. Tog till han som brukar lika mycket att tjäna vi. Ja. Det här är en tanken som blir så starkare och själv är det e-mail som vi uppfattar. Men han blir särskilt starkare för mig. Ja. Tog att jag har en trobla tog. Åren är skilte kvart mot likan vär. Alltså. Tog att vi tar så ofta ta som heter här att vi mer i halte må innan bor inte gott. Och så säger anker, ja men mer bor inte gott. Det minns jag mer säger vi med en affär. Ja, du är så gavor, men mer bor inte gott. Jag säger, du måste inte likva. Det ständer inte att vi mer bor inte gott. Det ständer mer och i halte månen bor inte gott. Och halte har Jesus sett för att få aborter. Vi synner det jag Golgata krosset. Så allt det som får det att kunna komma till hans rätt, det har varit inte väck. Och han ställer sig med en god och akon, så nu är det en fri ätgång att komma till han. Komma till god i köknen Jesus, detta Kristus. Ja. Det var alltså en tanken här. Som vi alltid är så hothärkande. Ja. Och så får han till Naman här. Och fortalte om Naman tar i han spedalskora. Så är det en jente här som drar till tidsja herfer. Och hon var ur Israel. Och hon säger med mig så innan att hej Naman var inte profeten och i Israel. Så hej han blev grött. Och allt det här kongshus här, det får gångt vi av 4 röjkarna för. Men han får bara till kongen sen 4 till profet. Och kongen blev pura förskräckt för det som världen kom. Och Elisa han visste vad hände. Och han sände båt till kongen. Be han komma till Moin. Ja. Och så hette det kjallsamma att han sände tjänaren ut till Naman och han ber han färra tjejfer runt i Jordan och Anne. Så skulle han vara frisk. Och Naman han blev spännande ytterligare tror jag att jag vidare sig så för att han kom ut och han är också att jag också han för att komma och så för han att nästa vi och på den maten täcka spedalskarna väck. Ja, det skulle vara också. Ja, och han rumte bara och gör. Ja. Men tjänarna tar det då. Så säger tjänaren vi han. Jag har nog byggt till och torsförst, det är så största. Jo. Ja, men kvärt om 2 färs ner i Jordan så avför sig för runt och blev friskor. Och han sa. Ja. Verlöjkarna och får och kom friskor upp åter. Akkurat. Från spedalsken, ja. Så detta vi att göra som han ber och kan göra. Det är en otroligt avsakon själv. Och så till den avvuxna ber löven och körerna. Det är ju grunden är att bära budskapen om Jesus är ju som Johannes säger i sin första brev i kapitel 5. Och jag alltid att det lyser så mättliga väl det som vi är och hos nage. Ta han säger att detta är kapitel 5. Ja, det ständer från vers 19. Att tacka vid vittnesbord och människa. Så är vittnesbord Guds större. Och detta är vittnesbord Guds att han är vittne om sån så in. Ja. Han tror att sån Guds hever vittnesbord i sig själv. Han inte tror God det hever just han till liknare. Så han hever inte tro av vittnesborden och God är vittne om sån så in. Och detta är vittnesbord. Att God hever givet och av ett lov. Detta lov är sin i hansara. Han är sånden, hever lov. Han ikke vil sånt godt, så vil ikke løyve. Og dette har vi skrivet til tikkere for at de skulle vite
Att tid har av ett lov tid som tryckva och en annan gott sådana. Det är en standard. Ja. Och till jag hooks nu att du tosar om att det går så tutninga mycket det för och människor. Ja. Att vi kommer rätt fyra. Ja. Att vi inte tryckva kvar som helst. Ja. Men att vi så tryckva tog som sannolikheten. Ja. Ja. Tog akkurat lov och faktiskt lagna verer forma efter tog om det som vi tryckva rätt. Ja. Detta skrift. Og hei naman så færres det, og i hæsar trunne her som han heier. Ja. Og Arren tænaren sier at vi han. Ja. Men så er ikke vita nok om han, så var han bare deg noen år siden ringer spedalske. Ja. Ja. Men profeteren, han heier ikke bruk for Nej. kvarske at los gaven som han kom vi. Nej. At han heller ikke bruk for å vise seg selv fram. Nej. Som en sån mystisk närmast sagt gandakatla. Men han kände sannolikan. Ja. Och han var ju profetegods. Ja. Så han var faktiskt i Guds där. Ja. Alltså Han viskar i Guds där och gör. ja, alltså han känner själv. Ja. Så På tamma viskar han faktiskt som god. ja, ja. Tog att han blev kommit till själva själva. Ja. Men han gav en grej och stort på om kvartalgerast. Ja. Och så är spårningen här. Ja. Tryggva vi tog eller tryggva vi det inte. Ja. Og at akkurat det her som du leser at nei, nå kommer jeg opp, ja. Ja, oj. Ja, nei, nå går jeg for lengt nye, ja. Ja. At han og hever sånnen, hever Ja. løyv. Ja. Og han ikke hever sånn, så hever ikke løyv. Ja. Men det var en sånn vittnesbord som du sier. Ja. Ja. Og hette er vittnesbord at God hever givet okkon av et løyv, og hette løyv og i sine hansare. Ja. Og så nyttar ikke at vi drøyna finna æraveier. Nej, nej. Enn til løyve som i sånne gods Jesus Kristus. Men är helt själv att det är en tillgång där man är avvite, man tror det är Jesus sa. Ja. Och så vaknar du till vit och du ja, vad är det nu jag har tro alltså Jesus alltså är det nog och kan jag så vita att jag Jesus som rätt att jag släpper vi. Och visst det nog händer att han kommer och mamma och pappa färra och syskon är färra som är yngre än det och tejer övitar. Att det kommer alltid innan med. Mm. Och så var mamma så voice att det drejer som att trycka Jesus. Ja. Och han som tror jag han har av ett liv. Ja, men alltså vara frälst och kvart var det. Jo. Att till en gåva. Nej, gåva Gud så det av ett liv. Och Jesus Kristi Herre och och hur du inte tacka Jesus för han dig för det, men det har jag inte gjort. Det tog det bara som en självfylld så. Och ta och Jesus gjorde det till och Ottmar vi som var nästan tror jag yngre än det. Jag minns tack glädje och i fältet jag det just alltså. Tack för allt ja. Och pappa var för en sång, vet att vi den föringar det och upp och fortälja honom till Arn vid Löttockon. Och Hinneberg syskne tej svårtryck det var när yngre än vi då. Mm. Att det är men så gärna ta. Ja. Är sant? Så börjar man alltså jag börjar kort att läsa Bibeln för när jag var 16 år. Och heter de 12 år allt då. Och ta börjar en så rannsaknar för mig. Jag såg det att detta här är nog. Ja. Alltså Ja. alltså och hette vittnesbörden är god till vi giver och av ett lov hetta lover sin han sa han hever sonen hever lovet han inte sån kost jag vill inte lov och spekle arbete hetta sig in och i viskona och in i hjärta så det att du vi har antan om då samfart om att du skulle inte huxa mer om att det här
Og prøve på at vite om vi ikke akkurat skulle gjøre tvert. Ja? Og jeg har også opplevd at jeg har gjort med tjeneste. At det var 2 brødger, den eldste og den yngste i en familie. Og den eldste var gammel, og den yngre var onker til det. Han var i første trusjen. Og det var han som ble sjukker. Og så vet jeg den yngre han var sjukker, og han kom til trygg. Men dette holdt nok den eldre, og har sagt ved den unge yngre bortjen om å holde seg mer fra seg. Men han har ikke sagt. Og så en det jo vi ikke, nå sier den eldre, hever han holdt seg til fra mer. Jeg sitter sin til løy at du stender her og spyr om bortstuen over holdt seg til fra mer. Ja. Så sier vi han at kan du ikke holde seg mer fra her? Jeg var løy, ja. Det så ringte sida, sier han. Okay. Ja, ringte sida. Jeg sier, det skal jeg gå til, og det til, så skal jeg spørre han om hva det var. Men helt og slett var døylig hvis du kunne sagt det selv. Og det var helt kjølsamt, han sett seg nye. Hvordan jeg stod av honom, da han sier, kan du ikke bære fram en bådskap, da deg og i ferdig graver. Jo, det kan det godt. Så sier han, to kjenner meg bare på alt og godt. Og jeg visste godt at det etla han måtte vi være til at han domte vel, ångte at få sånne kjenninger. Men i grunden var han ångat til fittere enn til han kjenning. Han ble så sjela bløyer og gav vi at kanskje sinter patronkjante, mer patronkjante, ja. Så jeg sier til at hvis du mener vi til, så var det ångat så fitter som til du har en kjenning, sier vi han, forstå. Men sier vi han, jeg kom i 8 år, og så skulle vi bare prate. Og så gikk jeg det var ikke så, jeg var nok så tøtt at Bodgen, han vestnet så kjøtt, og han var hjemme. Og så kom jeg inn der, og Bodgen var så gav vi hentet eldre Bodgen, at han givet honom kamerkjasseren i under, og selv var jeg ferdig på loftet. Så det var bare et kamer, og så stava og køkker og kant og det, så. Og så sier han, nå det kommende snakk om det som du nevnte vi med, og som var så ringt å si. Og jeg rakner vi at du hokser om at trykk var Jesus. Og på en av jeg sier det, ble han fortapt og uttrykk. Ja. Altså han ble purasta, han mistet fattningen. Så det var det, og han ville få skila. Ja. Men nu har det den yngre Bodgen akkurat samtale. Så vi vet ikke alltid hvordan, og her var oppe på loftet, ute i gønsene oppe på loftet, og han kommer så nye og setter vi bare, og han tekker på en av året og sier det at det nok at trykk var Jesus? Altså, det er det han sier. Den yngre. Den yngre. Ja. Og jeg tror til at han jo også var ferdig nå i Iva, og sier sen til vi han om det, at du som så glad over til du tror til Jesus, at du ferdig Iva om det, og han sier, nei, men det nok? Han visste hva du hin på sin tarvei. Ja, nettopp. Jeg gav takk at det var nok. Ja, sånn. Ja. Og hei du ser avvirket til hei at han eldre bort. Det er så svære i hånden. Vi har som versen noen her, som vi tar lyse, ja. Og ta begynt det som bortsen at få fattningen atter. Og så tar han og finner ikke hatt det ordentlig oppbatter. Ja, men sier han, jeg vet meg omkant ikke å tro av Jesus, og så jeg frelst. Altså, det var akkurat som det ble himmel her i kvisten og til løtene, ikke sant?
Ja, det gick upp för ju. Det gick upp för han är alltid tro. Ja. Men han är onkat att tillägna sig tryckterna. Är sant? Han är kanske inte tro att hans trygg var nog. Han var flaktor in och i att det här dubbelta löjve. Han var så otroligt fitt med av och han gjorde inte hön och halt eller näka. Det som är var och raskare träet. Men han kunde så ett fyra geva sig till att han hade drustja. Ja. Det var nog det som som förstår dig in och i. Ja. Ja, det är akkurat här. Det är och det tar ut faktiskt är det mest viktiga att fortälja sig själv om sannolikheten från Gud, ja. Akkurat. Och det var han själv, Joseph Prince, som tog sig till folk som rökte. Ja. Och som hade troblagar av att släppa av det. Ja. Och han tog det här verset här ur det sista verset i 2 Korint 5. Ja. Og som sier her at han som kjent ikke synd, gjør det til synd for okkom, for at vi til honom skulle være rettvise Guds. Og så sier han, du tror det er Jesus, men du har en troblegge som du ikke slipper av i. Ja. Vet du hva skal gjøre? Ja. Hvis det er en fyr jeg fordømmer til sjølven, ta i det røyke, dette var så konkret ved røyke, ja. Så skal du, medan du hever sigaretten i håndene, så skal du sige harsht for deg sjølvan, er Guds rettvise i Kristi Jesu. og han sier, jeg vet, det har ringt, men gjør det. Gjør det, jotta hattar her. Medan du mitt ut tog som du ikke damer at du gjør det. Og det strømmer inn ved vittnesbordet. Ja. Og mennesker som var blitt løst fra trobleggen. Ja. Og det troblegger eisene som tog at de gjort Guds års sannleika. Ja. Og det er jo akkurat djevelen, som han etter åkken, ta i vidt ringasfyr, ja. Og hjelpen egentlig nærmest, hun er akkurat så nær i munnen og hjertetøyene, som han sier, Rambrauna. Jeg gjør Jesus, ja. Og jeg gjør til at i Jesus er Guds rettvise. Ja. Og det er ikke vi til å gjøre om det er en kjenning, eller om det er en sigarett, eller også annet. Men løsene ligger ut i at vi gjør hans versk i åkkene. Han var fantastisk søv at du fortalte på. I samband med et her som vi har lostet nå, det så första mötena och bönamöte och så båskaper och så att bibeln just kvällte. Så kom jag här fram filmen som ständer i för Timoteusbrev kapitel 5. Och grunden har vi allt om ett löv, alltså allt är minnest. Också om dessa här verserna. Då han säger framman undan her og i vers 21, at jeg vittner for gode, det er 4 Timoteusbrev 5. Jeg vittner for gode og Kristi Jesu, at det er det, og i den utvalgte øynklon, at du måst akta etter ødlom hesen utanfor dem, at du ikke gjørst av pastakjensla. Altså, det er grunnt en avværing. Ja. Du heter i for gode, i for Kristi Jesu, og i den utvalgte øynklon. Ja. At du ikke først og er paste vi nøkron før, altså, som om at hette den rette pasten, hette den skøyve. Så sier han, vil ikke skjødre legge hendrene av nekran, og jeg vil ikke lov til sint om annara, og halte selv en røyne. Sier han vidt om Maltius. Så sier han, drekk ikke langer bært vatten. Nei, njøte sindra vøyne for meg at høyn, og det som jaunan bæger til. Og så kommer det til vi sindene. Og han sier, sindene tja sommon åpenbærer, og for undan til det om, men tja sommon kommer til rettene. Av samme hatt øysene
også den gode versen i åpenbær, og de som ikke det så, vi kunne ta ikke deljas. Og nettopp dette her kom fram for meg, og i samband med dette her, at til øyelig, hvis man dømer seg selv, og tror av Jesus, og ikke vi finner fætre tog i at alle dømeren som fattla Jesus, for mine synder, til å si han tog synd mine av søtt likam, og døye for meg. Og da han var døye for meg, og jeg var døye ved honom, så rastet han meg opp ved seg til han livet nå. Og at han var, så tok han meg lykka til himmels, og sette meg her sammen vi ser, alt de som trykk var sammen vi ser, tog til okkara støv i Kristus. Altså, han kunne ikke lette støvene til okkom ved etter hjørne. Han tok han vidt til himmel som prekvom til at han åtte okkom, så vidt jo i hesson tilstand noen som vidt jo lika med okkara, og til lika med tok han øysene og gjør det til sutt lika, og sier om til lika med at vi skulle bære honom ta fram som et livant høylast, gode damlet offer, tog til okkar antalliga godstyrskan. Ja. Og ikke bare okkar som hentan alt, men vi omskapt vi enda nødjan sinnes okkara, så vi kunne røyna hva vilje gods Ta gaua og ta damlig og ta folkom. Akkurat, ja. Ja. Det altså, han sier han hatt i morgen til å være kjenting og skjei, så ble det så livant for meg med han tog seg om krossen. Ja. Hva det som hender vi okkom til vi kommer til krossen? Ja, det nettopp det. Ja. Tog at vi jo akkurat holds likama. Det her alt problemet ligger. Ja. Og til dømes pastakjensla, til en pastor av holdt noen. Og alle trobeleisen ikke akkurat ui her, men ta ui vi komme til krossen, så færer vi i jøgnen krossen. Ja. Og ta vi færer i jøgnen krossen, ta færer vi i jøgnen til prosessene hver akkurat holdslikam vi skåre borster. Ja. Og jeg forklarer det sindre ut fra at vi omkjøringene, hva det var et tekno på. Ja. Det var faktisk tekno på at det gamle må skjeres borster. Ja, og vi færer vi i jøgnen, vi færer i jøgnen deian, vi Kristus, og vi vera faktisk gjøre i hånden, så at det gamle, det halslikame, det endelig borster. Ja. Og vi stekker ikke her. Ja. Men vi færer vi hånden, vi færer jøgnen krossen, vi færer jøgnen grøvna, og vi færer og jøgnen oppreistene, vi hånden, og til nødja liv. Vi nødja liv, og til et nytt liv. Ja, ja. Og så tog det nu var i Kolosserbrevet 2, og her tar han om dopene, kan jeg forklare til at dopen en grøv som vi er griven i, det gamle livet, det gamle mennesket, og vi Kristus faktisk bare er griven og reist opp til et annet som er som Rombrev 6 omtalere. Og så det spørsmålet, hver hitja vi så? Hver har vi dere fokus? Bør vi hitja etter en sånne gamle holdslikene som ferdig tjøkken deg, vi Kristus. Ja, men ta har vi nylig, altså ta det åsier, og han sier her i Kolosserbrevet, at omgang rena sierslønene, for siersløn det, jo til det siersløn som Kristus har vunnet okkene, og så ikke lett okkene inn under til fordøming, og jeg vil si, oansett kvært, for at kom av akkurat lei, så må vi omgang tog lett okkene bare nesten til å sove under fordøming, i stedet for at vi hittar på Jesus, hittar på krossverset, det fullkomna krossverset som inneholder begge deia, gjerrarfer og oppreist, og vi i oppreisten av løyvene. Det nødja løyve som han har givet okkene. Og det så størst, og det så nødvendig at vi minner okkene sjølve og hver annan og hans tingen her. Ja. Og du nevnte her fra Rombrandtal om at det at ender nødjast og i andre sinnestikkere. Ja. Det vil si at det en avhaldende ender nødjende prosess som ganger fyrir seg. Ja. Hvor? Jo, tog vi være bombardere av tanken bare fra oss selv og fra øren, som vil ha noen nye her til at vi i stedet for livet vi gleder sammen med Jesus og til livet, så færer vi inn under fordøming, og vi blir bare kjettere,
vi blir tristare, vi blir verre fyra, vi stein fyra at gledast i honom. Og til til sammanhengen at Paulus sier at gleden i Herren styrkjokkere. Ja. Ja. Nettopp. Gledest i Herren alltid, at du sier gledest. Ja. Altså, han sier også en sted at han døg for synder okkara, Ja. og han var røster opp okkon til rettvis, ja. Ja. Og ja, tog jeg lærte tikkon som et fyrsta til som øyne hei tidsi vi av Kristus døg for synder okkara etter skriften. Og så sier han i Rombrand 6:20, og til deg er søgn døg han øynanfor for syndene, men lovsøtt lever han for det gode, ja. Vi tok jo på det her, altså. Han døg og i tog likame som var akkurat lukt. Ja. Og til likame døg. Ja. Og til likame var ikke til han røst opp, tror jeg. Akkurat. Det gjør han ikke. Han røstes opp, han døg og i halten omstendet. Ja. Ja. Men han var gjort livande i andan. Ja. Det stendte nok i Galatbraun halt, ja. Ja, jeg minns ikke akkurat. Nej, men jeg tenkte jo på at det her, da han sier at vi skulle bære etter antalliga godstyrskan tikkare, antalliga, sånn at de bærer fram likam tikkare som livande høyla godedamlet offer. Og da han sier til antalliga godstyrskan okkara, så det i antan om vi tjener honom. Ja, det det. Og i som likam. Og i som likam her, ja. Altså vi bjøa her, vi har tått som at det fyrr, ut fra Rombrand 8 og til vers 11, ja. Ja. Hver han ja, la meg lukke nærheten her, så vi takker det her. Han sier her at bor nå ande hansara, som reiste opp Jesus fra en deg i utikken, så skal han som reiste opp Kristus fra hin deg, gjøre eisne deilige likamtikkere, livande, vi andasøyne som utikken bor. Ja, akkurat, vi andasøyne. Ja, ja. Akkurat. Og til det deilige likam han gjør livande, ja. Ja. Da sier jeg vi her og nå, og i her som deilige likam, gjort livande. Ja. Nettopp for at vi kunne tjene håndene. Ja, og Øysen sier han til at vevnen tjokken gjør okken ikke til skammar, tog kærløse gods uttelt og gjørst nokkara, vi har antan som given okken Ja. Så her fer en tjeneste fram, som helt underfullt, og i lika med okkara. Det akkurat det. Ja, av hånden, altså. Ja, ja. Og meira vi suttja til og ble opplyst om det, klar i det, og stafest ut og ja. Meira løst vera vid. Det er må vi gjøre noen grøyt, det heter krossar den naturliga mennesker tjokk. Vi leser i 4 Korinthbrev 2 og mot enda kapitlen at et naturliga mennesker teker ikke vitt tog som antar Guds har til. Og det tog en dorskap. Det kan ikke teka med det tog det var dømt antallige. Det vil si alt som fer fram og i okken i det fra Guds høy og være dømt antallige. Det var anden som brukar dette likame. Og så goden heilige anden brukte likame til Jesus at bøta for okkara synder vi. Altså at det helt understandard. Ja, ja. Ja, helt sikkert, altså. Ja. Helt sikkert. Det her, jeg fann det her fram, at det er som du citerar i her, det enden av kapittel 4, her som han tåsar om Abraham, Ja. som ikke iveis vant seg om lyftegods, men styrsla et trunnet, og jeg gav god og dårdna. Ja. Og så så sier han her, tog vært eisen råkna hånd til rettvis, ja. Ja. Men ikke bare for hans her skuld skriva at det var hånd tilråkna, men eisen for okkara skuld, eisen okkon ver til tilråkna, hver okkon, jo, okkon som tryggva av han, og oppreiste Jesus herre okkara fra henne og deg. Ja. Altså okkon som tryggva av han, som reiste opp Jesus, ver hetta råkna, han som given vær for misbrott okkara og reister opp okkon til rettvistgjering. Ja.
Och det är resa på synar alltid. Ja. Att det gamla syndiga människa okkara det vi Jesus är det av krossen. Ja. Tog faktiskt länge frutja där så vi nu halta postera. Ja. Det en dag faktisk til at jeg vil sagt at flagge fotlarstånk. Du endelig slår fra oss sjølvene. Vi blir leise av oss sjølvene. Og så eisen jeg flagge fotlarstånk første påske, det er sjølvene altså. Men du så boer prosessene mot til for at det skal være fullkommen. Så hvis vi ikke døyer og kommer inn i her, det var jo det som god forra i fire. Ta i han sette groparna vi en låande svøren vi vennom til løsenstre. Så han ville ikke at det gamla fallna skulle komme inn og ut det evige antallige og det fullkomne og rettvisa. Så var det spilt. Og tog prosessen vi at Jesus dør lenge frutja det, som vi minnast. Hon så fullkomna nejo for at vi bei vit og god kunne slippe av i okkon det gamla. Og han gjør oss nytt liv. Fullkomna nytt liv. Og til Kristus liv. Og så vi sjåvan og disse her prosessene hver vi ikke kommer til himmels enn. Vi jo i hesson likamnon. Og det også det som vi hørte frem her fra fra Rombrand 8, vers 11. At han som reiste opp Kristus bor han i okkon. Det gjør han. Hesten andre bor i okkon. Og han gjør deilig likam okkar livande. Det vil si at som kjenner meg selv så godt og vet hvordan vanlig stoff det med, at jeg kan rakna meg som livande og tjene gode. Og hva skal jeg? Det samme for dere som trykker av Jesus. Så det bare så størst og underfullt at man har ikke alt år for det, man ofte leter etter årene og forklarer det vi, tror jeg at det så veldig. Men det som han Los Palau sier vi i handen her, att han skulle säga. Ja, då nämnde jag. Ja, Joseph Prince. Ja, Joseph, ja. Ja, han nämnde vi här som var bunden av Röjtjink, att det är konkreta här. Ja. Att jotta att Guds rättvise i Kristi Jesus. Ja. Och det så väldigt störst. Och det viskar förlösande på oss. Tar vi jotta Guds handläggar om oss. Og ikke til ynkelige liknene som vi kan gå i, tog at Jesus Kristus det opplyser for dere, ja, men så det sannhet, og det vi slår råkna vi, og ikke til, ja, men jeg så ring, jeg så vanlig, og så vi ja. Det likn. Ja. Det akkurat det. Det øyne tar han börjar Galatbrev og Paulus, så sier han til at og i vers 3, nei vi tikkun og frigjør fra gode feir herre okkara Jesu Kristi, som gav seg sjálvan fire synder okkara, og så kommer dette uttrykket, fire at bjarga okkon ut ur hes og nuverande ønda høyme, etter vilja Guds, og fretsar okkara, hon har vært dård, og i alt og allar ever. Amen. Bare at jeg ser tro i versene, altså hvordan utrolig avgjørte han som duverande ønta høyme, og til han sier at det så kallar han til lov i han hei liva, nuverande og ønt, som hei ta ved og koksa seg til. Han bjargavur ut ur hes og nuverande ønta høyme etter vilja Guds. Altså, det utroligt. Og han helst seg til han gode med han løte til lov. Ja. Og jeg halte til det som hendte i honom til han kom til seg. Altså han sier seg ikke om det her, til han ble frelstor. Han sier i vers 11, og til skal jeg lete at det kom vita brøver at evangeliet som jeg har prætker ikke menneskeversk. Ja? Jeg har jo heller ikke finnet til eller last av nøkron mennesker, men vi åpenbærer Jesu Krist. Det har jo hørt hvordan jeg ber meg at for at jeg levde som jøte, at jeg omedelig har sagt at samkommet Guds 80 henne. Da er det ikke om det ikke annet enn Guds samkommet. Og hun er 8, altså. 8 vi Jesus Kristus, og 8 vi feiren og i andrene. Og så sier han,
Jeg får langer i jødadøvnen en menneske javnaldrar i falskemøynen, og jeg var en utnær for lærdom om fetra møyna. Men ta gode lykke som mørløyve hei tidsi meg ut, som kallar meg ved nøye søyne, at åpenbæra sånsøyn ui mer, for at jeg skulle kunnskje evangelium han med til høytingarna, spurte jeg vidt at samme ikke holdt og blå til oss, for helt ikke nian til Jerusalem, til tara som ånda med apostlar, når jeg får bostar Arabia, og kom så atter til Damaskus, og så ta var 3 år før, 17 år. Jeg husker om da jeg møtte Jesus her i apostlen som nødt, hvordan det taler om en fullkomlig brøtta person, og i samme likam. Ja, sant? Ja, og i samme likam, ja, sant? Her da jeg møtte Jesus i apostlen som nødt, så han jo av vei til Damaskus. Og til øyligt, det første verset sier at han frøste vid samme leie, høtter og mår mot læresvennen herrens. Han førte til høvespressen og be om brød til Damaskus, til synagogen her, for at om han fann nøkker menn eller kvinner som hørte til veien, han kunne føre til bonten til Jerusalem. Så kommer han til å stotta fra grønningen om hans omvending. Men medan han var ved, og kom ned til Damaskus, skøyn knapplige ljus av himmelig om han. Og han fattelig gjerrar, har du rødt til seg vi han, Saul, Saul, hvor søker du et mer? Da sier han, hvor du, Herre? Og han svarer, jeg Jesus, han som du søker et. Dette var alt. Han fikk bøyne av å vite, at det var Jesus han søkte at. Da han søkte at han som tror jeg han. Ja. Altså, fra Guds søye det vid åkt, vi han, og vi færen, altså. Færen, og soneren, og goden høylig ante. Altså, og bøyne veien, så fær han hette vita, og så begynner det som vi tar som Janne. Vil du, så kanst du. Ja. Men røys det og fær inn i stegen, så skal vi ha sagt her hva du skal gjøre. Og mennene som var i ferien i onsdag og maleiser, det hardt over strøttene, men sov og ånkan. Saul røstes nå og fær opp av hjørnet, men da han let opp egnet, sa han, «Anke, tar tog og tar i håndtansar og løtte han inn til Damaskus. Og så sendte Herren Ananias til hansara. Og han vet alt som hendt honom, og han kommer til han. Og han tar ikke affæra, til han vet han ved å teka det tryggvande. Og så får han ordre fra god til sjalvån å gjøre det. Ja. At det helt enda standard. Ja. Men jeg husker masse røttene her. Ja. Tar høyre røttene, men tar suttje ikke, ja? Nei, suttje ikke. Og ta jeg husker masse røttene, så da begynner vi hette sånne moen, hin elsker jeg, som jeg har takket til. Ja. Høyre han. Ja. Og her står jo eisne Moses. Ja. Moses åpenberer seg fjallene, sammen vi Elias og Jesus, ja. Ja. Og jeg ser bøyen her, høyre han. Ja. Hver Moses kommer vi selv. Ja. Han har sagt vi falske at profet en som skal Herren god tykker reise til kun oppa, og så skal være at hvert han og ikke høyrer han skal være øyter ut ur falske søgnene. Og nå stender Moses her, Ja. og han vittne til at det som gang fyrir kjestene. Og han høyrer seg røttene her, som han faktisk aldri har hørt profetisk da. Og at høyre han, altså sonen, høyre Jesus, Ja. og til her og i alt han alfa og omega, og at laka tilvære, han vil knytte til han, som alfa og omega. Og han sier øyne for at det var Moses og Elias. Og det vi tok så om at Moses døg, og god gjør han, og ikke vet hva grøver han sier Og också som Elias, han får bøgnløs til himmels. Ja.
Så ser man för sig här Guds folk eller Ja. att en så färra dig ögon och ögon Ja. och nekva stande det är ett point för det trunna och färra ögon och ögon. Mhm. Och så brottliga ögonen för så färra akkurat som Elias. Ja. Riktigt bort. Det ska inte ha mött Herren i luften. Ja. Så ska vi alltid vara samma vid Herren. Ja. Och så här är ögonen nekv in i öjmynten i här. Det är pjäs som fjällen och rätten ljövar. Ja. Mm. Och rätt att lova till Ja. alltså. Jag också är här om Biliam, va? Ja. Tar som han som konkurren här var kallad till syna. Ja. Han sände nu på till Biliamson Beor i Peter som ligger vid annat land här som han bor med fast att be han komma till syn. Ja. Och han vill ha Biliam till att banna falsknona. Och för kvar affär så kommer det här att han långt servern av servern så för kvar affär han tar runt fyra alla fyra attorna. Ja. Och för kvar affär så signar han Israel. Alltså det är att han fantastiska, kanske det flottaste profetien om Jesus som vi har sagt här faktiskt. Ja. Och han säger mittel Anna att du kan veta om such det här han säger här ja, här alläggarna han måste tala Anna än det som han har sagt då. Och ta bär han fram ljósut och säger ur Aram fick Balak med hier ur Estanfjötlen konger Moabs kom och banna med Jakob kom och be ilt i Israel. Hvorfor skal jeg banna tog og god ikke bannar? Hvorfor skal jeg bia ilt iver han og Herren ikke vreira? Tog av fjallstind og suttje han, av hatten og skoj han, til folk bor for seg sjalt, og middelen hetningafolken råkner til seg ikke. Hvor kan telja Jakob, og teljande som duste, etla enda bær fjørringen av Israel, la Salmon få at han deia, og hennes handhjärsta få, og la lus låg mot vera, som tarra och så ger Balak dundrande vrövla. Men han får så vujare. Och så säger han ut i ena profetiska åren här om god att ej ser han orätt i Israel. Och tar vi känna sövna till Israel tar det kommen här till så är han nästan bara orätt. Här är så näck att finnas det och vi standa och puffa nästan av läsa det. Ja, men vi fick en guldkolv och allt det där. Men en förklarar det öliga gott. Vi Biliam. Till Biliam, han var lett från fjället till fjäll. Och han ser ur ärva ner iver. Och attorna till Israel, det var 12-tal. Där stod trutjar norrätter, trutjar östrätter, trutjar surrätter och trutjar västrätter. Så ta och i Biliam och häcker ett falsknån. Ta ser han krossen. Och tog kunde god se det här. Att ej ser han orätt i Israel. Tog Biliam sa falske och jökne krossen. Så för så vidt det passar ju. Jag falske har synta störliga och har bara nästan varit genstritet och olje och allt det där. Men god ser erva. Och han har sendt sån. Och krossen kommer i mittlarna. Så god tar han ser okkon i det. Så ser han okkon på samma måte som Biliam sa Israel ta i jökne krosserna. Och till det som tog om min hemlighet. Till det att vi trycker av Jesus, han som häckar krossen och fyra okkon. Fyra okkon sint. Och ja, det passar om allt möjligt som vi kan säga om okkon och rätt till okkon. Men god ser okkon i jöknen kross Jesus. Och tog vi rättvis. Och det är bara sån glädje på att vi må få det ut till alla människor. På alla måter. Så säger han också om dig och i samband med det braven och någonstans att klättren som följde att han var Kristus. Ja. Det är helt någonstans. Det är inte
till fyra och en touch allt, ja. Ja, rätt. Ja. Det är otroligt vi skriften alltså hur Ja. det här hänger samman och i bådskapen om och Herre och Frälsare. Ja. Det är så sammanhängande Ja, eint, alltså ja. så fullkommen, heilstöpt Ja. frasögn om allt det där, alltså. Ja. Att, så Bibeln är helt annan standard. Ja, är det så. Jo. Och så att Herren och lycka vi åkar uppvuxna att vi fick fäter och det som är Atlanten som bä i Löven och i kommande anlägg, ja. Det är otroligt nej han är sånt, ja. Ja. Ja, han sitter i 4 Korinthierbrev 24. Och de druck och alla samma antaliga dryck. De druck av en antaliga klätte och i fältet hajmon. Och klättren var Kristus. Ja. Alltså Så långt här. alltså långt och ta kommer han fram vid en återfulla sannolikan. Ja. Vad det var och det var en mynd av alltså och i sin öjemarska för. Ja. Ja. Ja, vad skulle vi lägga trätt? Det är inte något lägga trätt. Ja. Det är klättren som följer åkon, eller han som följer åkon till rösten Kristus. Det är det som är. Han fyller åkon höjt, ja. Ja. Och nu var du i kapitel 12 4 Korinthierbrev. Ja. Och hvis vi så fer inn i 12, og her leser om kletten og om den her antaliga drikkene, Ja. så sier han her at tog vi en og anta var jo ødel døpt at være et likam. Ja. Annakvars vi nu er jøder eller grikker, trealer etla frals, Ja. og vi hava ødel finnes ein anta at drekka. Altså, den samme antalige drikkeren som fyllte falskene i øyemarsen, til at han drikker som vi drekker av i det, og til antegods. Strømmer av livande vattnet. Ja. Och det han så talar om från ögonstäkan och så säger han att lika med är ju helt inte en limor men nekv. Och om fältren vill det sagt att jag inte är i hand så har jag inte lika men så har han lika väl lika med för det. Om öra vill det sagt att jag inte är i eja har jag inte till lika men så har det lika väl lika med för det. Och så säger han, vär allt lika med eja, kvart vart av hörnen. Och vart allt hörn, kvart vart av lukten om. Men hever nu god sett limenar lika med kvann för sig så som han vilte. Våra tar nu alla en limer, kvart vart ta av lika med någon. Men nu är det nekve limer och bäst åt lika. Och så får han in i eja kan det ske vid håndna och så framvis. Alltså allt det så. Så är man bara säga att som vi ska ända vi tar limer av likam som vi inte halta vara så mycket höjor vi klä vi tess möjde höjor och tar limer och vi blickvast vi fjälla vi tess samligare. Hinner här emot tar vi inte blickvast vi tar man nöjtes till detta. Men god tever sett likam så ser man att han gav till som minne hever att höja större höjor för att inte ska vara osämje likam någon men limer skulle ha lika omsorgan för 4 år. Och så minnes jag till här en möte i Klaxvik där jag var helt omkor. Herren gjør det dette så størst firma her ta han. Løy nu en limor, løy alle limene vi. Og vi en limor høyra vår, gledes alle limene vi. Men nu det tid likam Kristus. Nu det tid likam Kristus. Ja. Og limer kvar for seg. Og god hever og i samkomne sett for det første nærkere til apostlar, nærkere til profeter, för att trea näkra till lärare så är en kraftager så är en gavra gråa hjälpa styra i med slå tunketal.
alla apostlar, alla profeter, alla lärare, alla kraftagerer, har alla gaver av grova, tala alla tungkon, utlägga alla. Men trai etter den største nøygaven, så skal det vise tikkun, og en mengan bedre ved. Det det som veveren i hokse om enda vi. Det som mengan bedre veveren. At man gonger til løyer, og i Herren hever, eller løyer okken, altså. Ja. At vi tror etter tog, og i han vil at vi skal ta. Det er nøygaven som han er jo i okken, at være. Og så också om nøyegavene. Han sier om sitt kall og sine nøyegaver, det er enklere enn ikke. At jeg vil leve til livet som tar nøyegaver vi da finner, atla til, og det kall som han kallar oss til, det vil leve til. Så det som det stender om David, at han sier om David i Apostlesøen 13, jeg har funnet David, mann etter hjärsta møgnen. Han skal gjøre atlan vilja møgn, og så sier han til at David var samlet til fedrene, etter at han har lyst til søgnighet, han drar i gods, og så er råd, men han som god sendte, han sa ikke råd. Så teker han dette, og lytter til at deilig, opp til det og deilige. Jeg vet at Kristus kunne leve at han løyve som god til å kalle ham til, og samtidig vitande til at jeg vil dødja, så flyttar vi bare ur lika om noen for hjem til Herren. Så i dagen, han får fram av Golgata, til åkene. Og hvis Herren kommer, så vil vi til øynene nå, et ombrøyt. Jeg vil ha lyk, Kristus og vil ha rikt bort til skutsen av møte Herren luftene. Og så skal vi alltid være sammen med Herren. Og så legger han at vi har trøstet av hver annen vi har snåren. Så det er en løsalt trøst av øya, og i hese tjenest, og i hese kattle. Vi til nøyga av Herren og givet når tjenest er av hjørn. Og så også om hentan her Miel, som kommet fire bære, at bære hese tøyen blir ut til okkara folk, og vi om heimen. Det er underholdt også. Helt visst. Ja. Og så også om heimen til okken, altså hvordan godt er det øye et godt og trygt heim, en mever, en kone, og bøten, og så kommer bøtnabøten og svierbøten, og så det vekser opp, og det blir det største tre av etterkommeren, og dette kunne vi så mynte på at det som Gud sier at vi er, og meveren er mynte av Kristus, så han er høver konens øyner, og konen, hvor underfullt er det så ikke henne, og Peter lyser henne, at prøy henne er dolta mennesker i hjertens, vi nå spekker og stille anta, og at det er for ganske det prøy som er god i ekkelig døyre bæst. Og det er så ikke, at god bruker akkurat familier, at mynta sitt verska gjørende vi. Altså, så nu er han i ötlun i Løyvjak. Ja, nettopp. Helt fra de innaste personlige, og ut til okkara familier, og ut til godsbøten, og ut til i ötlun av heimen og navn. Så verst er velgjørst. Det er fullkjørst. Det er fullkjørst. Ja. Ja, takk for det. Ja, skal du leie noe bønn, Paul? Og takk for at vi kunne si til etter i det. Takk for at du gavst oss med så løtene sammen vi tar. Og til det som hører atlan tøytningen. Og let nå til som sagt er tala. Ikke tog jeg vite å ha sagt det, men tog jeg tog tala i det. Vi gjør noen okkara lika. Å Herre, vi ber deg om det. Og let så lov okkara være tær til dårlig og høyre, Herre. Alla tar det vi da etter her. Og takk for det underfotla. Vi lov i okkara som ånden, Herre, kan gjøre bedre enn to. Så rat til øyne og drev og nærre til tøyen og ærene øye til skalt. Amen. Amen. Så var hesten her parsten av Hjertamal kommet enda. Og vi tror Anja Hansen som teker opp og teker seg av det tekniske.
og Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen, vi takker for okkom. Og som vi da var nevnt før, så det parster av Gjerstamal av Suttja av Sjønvarskanalen til Iktus av YouTube, og du får eisne kunne høre hese her sendingene og ærer av kristne støyende tjei. Så etter bare å si tusen takk for hesfer og gledelige postjer.